Å herregud, altså helt jævlig. Men ok, hallo alle sammen. Velkommen til en ny video på min og Martin sin kanal. I dag så tenkte jeg å vlogge fordi jeg har bursdag. I dag så er det min bursdag. Det er fredag 10. november. Akkurat nå så er klokken 14:57. Det betyr at jeg har skikkelig dårlig tid. Og det betyr at jeg må kjappe meg. Nå så har jeg hentet Sadia. Hun skal hjelpe meg med å hente ballonger og sånne ting. Fordi nå skal vi kjøpe sånne store tallballonger. Hvor det skal stå liksom 21 da. Og så har jeg fikset et hotell som vi skal feire på. Jeg har ikke sminket meg eller noen ting heller. Så nå må vi egentlig bare kjappe oss veldig. Velkommen til en ny vlogg! It's my birthday! Put on the show. Det er koselig. Nå har vi akkurat stoppet her hjemme, og vi skal gå inn og begynne å fikse oss og sånne ting. Men det begynte akkurat å snø. En liten fun fact. Når jeg ble født, så snødde det for første gang det året også. Så det er litt morsomt. Nå driver vi og sminker oss litt. Vi har sykt dårlig tid. Nå har jeg ankommet der jeg skal feire bursdagen min, og det er på et hotell. Det er hotell 33, Quality Hotel. Det ligger på Økern, og vi har akkurat kommet inn på rommet. Did you see me though? Cause I sure put on a show. Ballongene her kjøpte jo vi i stad. Det gikk jo kjempebra. Så de har vi satt opp her. Nå banker det på! Nå kommer de første. Oh my god! Gratulerer med dagen! Tusen takk! Ah, nå har vi fått musikk, og vi har fått litt snacks! Så nå venter vi egentlig bare på at resten skal komme. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
know we don't give a fuck if it's your birthday. I'm making you smile. I know I am what you need, and boy, you're just my type. Don't set for life, hope was set for spring. Önskar alla goda ting och sima så vad vill du mera? Gratulerar! Breakfast.
Ok, nå ser rommet helt jævlig ut. I hvert fall, nå kommer mamma snart og henter meg, og hun skal kjøre alle hjem, holdt jeg på å si. Så, jeg tenker at jeg avslutter vloggen her. Jeg hadde det kjempegøy i går, og jeg er så takknemlig for at alle var og feiret meg. Det var kjempekoselig. Så, jeg håper dere likte videoen og har lyst til å abonnere på kanalen til Martine og meg. Og følg meg på sosiale medier, og så ses vi i neste video! Ta-da-da! Ha det!